overskriften, og så... Jeg glemte å hoppe over linje der. Du glemte å hoppe over linje der, men det er ingen krise, for det er sånn vi øver på, så husker du det til neste gang. Ja. Men ellers har du alt som det skal. Så må vi passe på at ikke vurdering blir vurdering av alt, fordi da er vi ute og kjører litt, rett og slett. Vi må passe på at vurderingen da blir en integrert del av opplæringen. For det er sånn at elevene ikke opplever at nå blir jeg vurdert, nå blir jeg vurdert i det og det, jeg skal bli penere, jeg skal bli flinkere, jeg skal bli alt. Det er også en spenning i dette her som er viktig å ta med seg. Det har dukket opp flere studier de senere år som dokumenterer belastningen mange elever opplever innenfor det som kan beskrives som et vurderingsorientert utdanningssystem. Og disse studiene, de belyser belastningen som kan ligge i å ha vurdering som en konstant følgesvenn. Jeg nevner dette aspektet når vi nå har lærelyst som overskrift, fordi vurdering er et krevende felt både for lærere og for elever, som både kan bidra til lærelyst, men også det motsatte. Så hvorfor kan det oppleves så belastende å bli vurdert? Et aspekt er at vi må huske at læring, det handler om å være i berøring med det man ikke kan, eller det man ikke forstår, eller nesten forstår, eller det man strever med. Og det er jo et lite paradoks i vurderingsarbeidet, at vurdering handler om å legge opp til arenaer hvor elevene skal eksponere det de kan, det de har fått til, den oppnådde kompetansen. Men lærelyst er jo forbundet med å ha arenaer hvor man kan eksponere og prøve ut det man enda ikke helt kan, det man ikke forstår, og at man kan dele det som er vanskelig. Jeg hadde turt å prøve noe nytt, for han vet jo hva jeg kan. Alt nytt man prøver blir jo liksom bare bonus, hvis man får til noe mer, liksom. Det kan ikke være at batteriet er dødt, da. Det kan det være. Altså, det er jo et sånn viktig spørsmål du stiller der. De skal være trygge på at de blir sett. At læreren kjenner dem godt. Og er der og støtter dem og vet på en måte veien videre for dem. Og så liksom, i det øyeblikket de skjønner at min lærer vet hvor jeg er og hvor jeg skal, så tror jeg da slipper den der skumle vurderingen eller karakteren eller... Og det å ta elevene på fersken i å mestre, i å gjøre noe godt, det å kunne gi den kjappe tilbakemeldingen, at der treffer du, tror jeg er utrolig viktig. Jeg tenker at grunnmuren er relasjonen som vi har til elevene. At det er en trygg og god relasjon, at de elevene er trygge på at jeg liker dem, og at jeg vil støtte dem, og at jeg er en forutsigbar person for dem, ja, som vil være der og har troa på dem. Da. Det må liksom ligge helt i bånd, tenker jeg, for at det skal bli lærelyst, og for at miljøet skal være trygt i det klasserommet.